Hei! I dagens episode av Ekspedisjonsskolen så vi på Oslo Sportslager og skal gå gjennom prinsippene for pakking av sekk. Vi har med oss eksperten Paul Røsrud som jobber på Sportslagret og guide for Hvitserk og skal høre litt hva han forteller om det. Paul, hva det viktigste når man skal pakke en sekk? Først og fremst det viktigste at den sekken sitter godt på ryggen din. Okay. Det varierer masse på forskjellige merker og forskjellige sekker, så du må finne en sekk som passer til deg. Okay. Når jeg skal pakke en sekk, så det viktigste at det tyngste kommer inn mot ryggen din. Du får sentrert vekta mot ryggen din. Okay. Så da, man kan begynne med soveposen. Men den vel ikke så tung? Den vil jeg ha nederst i sekken, fordi den trenger jeg ikke før i kveld. Okay, så den kan jeg pakke langt bort. Ja. Og den tar ofte litt plass. Mm. Den har jeg pakket i et vanntett pakkpose. Mm. Men at hvis det skulle komme noe fuktighet gjennom sekken, så holder soveposen tørr. Mm. Det kjempeviktig. Ja. Og så tar jeg da det tyngste jeg har med meg på tur. Det tyngste, hva det type shampoo og balsam? Shampoo og balsam, det legger den hjemme på denne turen. Okay, men det som veier mest på en tur kan være kokeutstyr, mat, brensel. Mm. Ja. Det det som utgjør mest vekt. Det vil jeg ha da, så nærme ryggen som mulig, og over soveposen. Det blir da liggende i området da, nærmest ryggen her, og over soveposen, cirka midt på. Så fyller jeg opp med det ting som jeg ikke trenger så mye gjennom dagen. Kan jeg da legge ned i sekken og rundt det tyngste. Passer på fortsatt at det tyngste blir alltid helt inn mot ryggen. Ting som førstehjelpsutstyr og en vindsekk, det kan jo hende at jeg får bruk for i løpet av dagen. Mm. Så derfor må jeg også pakke det lenger opp i sekken, så jeg har mulighet til å komme til det. Ja. Og så kanskje også komme til det ganske raskt. Ja. Det mange som driver og pakker ting sånn utenpå og henger ting i stroppene. Det en del stropper rundt. Er det noe man befaler? I utgangspunktet så vil jeg ha alt opp i sekken. Mm. Det da igjen, for det viktig å få tyngden inn mot ryggen. Og da sentrere vekta, så ikke sekken blir i ubalanse. Okay. Da blir det mindre komfortabelt å bære. Ja. Mm. Så fint da. Men da kanskje vi skal teste om sekken passer på ryggen min da? Ja, det kan vi gjøre. Så Paul, da har jeg fått med sekken. Sitter den bra? Nei, nå sitter den ikke bra på ryggen din. Okay. Vi starter alltid med hoftebeltet på sekken. Setter det godt opp på hofta di. Ok, så da må jeg dra den litt opp? Så da må du dra den litt opp. Ok. Og så strammer du hoftebeltet der. Fint, kjennes det komfortabelt. Ja. Så kan man lene seg litt fremover, og så strammer man skulderreimene på sekken. Ja, det kjennes bra for nå vipper den litt bakover. Sånn. Bra. Ja. Og så tar vi toppstrammerne på sekken her, på siden. Strammer de så også strammes komfortabelt inn. Det som viktig nå at sekken sitter godt inntil i hofta di, og at den runder fint under skulderbladet ditt. Tar man brystreimene til slutt. Føles det komfortabelt nå? Det gjør det. Så bra. Nå runder den fint under skulderbladet ditt her. Det varierer masse på rygglengde på sekker, så der det viktig å prøve det på. Okay. Hva som sitter komfortabelt på din rygg, da, eller på den enkeltes rygg. Ja. For her det varierer om man har kort rygg eller lang rygg, eller om man er dame eller gutt. Så det kjempeviktig å ha sekken på ryggen med vekt i. Så egentlig er det smart å gå til en sportsbutikk og få litt hjelp med akkurat det. Absolutt. Ja. Det er absolutt anbefalt. Da jeg pakket sekken. Nå jeg klar for tur. Den føles helt annerledes enn i stedet jeg tok den på. Nå den sitter godt rundt hoftebeltet, godt rundt skuldrene. Og det føles absolutt ikke som jeg har 20 kilo opp igjen.